11 spillere igjen. Det Fixed Limit. Øvelsen som vi alle egentlig burde elske, men som ikke har fått like gode skussmål av alle som har deltatt her I dag. Robert Kagerud, hva synes du om å spille Fixed? Kan være litt kjedelig øvelse I starten, men nå begynner det å dra stel, så da begynner vi artig, ja. Hva sitter du på I chips akkurat nå? 260. Og hvordan vil du oppsummere dagen så langt? Gått litt jevnt og trutt oppover faktisk, uten de store problemene, og så har det svingt litt dit nå på slutten. Så, fornøyd. Oskar, du snakket om veddeglien tidligere I dag. Har den fortsatt, eller har du egentlig bare stilt drivende god poker etter hvert? Ja, den stoppet litt opp når vi kom på TV-bordet, men jeg synes jeg har klart å opprettholde stacken fint og ja, manøvrert greit til en bag and tag, så ja, fornøyd med dagen. Morgendagen, hvem det du ser på som den store favoritten inn mot et eventuelt finalebord, eller I hvert fall nå når du nede på to bord? Altså, det jo han til høyre her, da. Det, jeg ikke så fan av at han bagga, men han en hyggelig fyr, men jeg helst ikke lyst til å ha med bordet, det skal sies. Så for øvrig at det var en presidentduell på det andre bordet her, med Tobias Leknes og Sigurd Eskeland også. Det jo rart med det, altså, vi ser jo flere velkjente navn mot slutten når vi spiller Fixed, når vi spiller Lone og Ornament. Ja, du drar fram Tobias Leknes da, som kanskje den største favoritten, jeg ville jo se. Han har vunnet øvelsen før, så tror jeg helt klart han en favoritt der. Det som helt sikkert at det kommer til å bli gøy, og vi kommer til å følge dette inn mot en avslutning. Jeg håper dere blir med I morgen, så starter det klokka 12. Husk, vi stiller klokken. Ikke glem det. Vi altså på plass en time tidligere enn det du tror når du går og legger deg, så heng med for å få med deg all action.